Fra modulen om regelverk så husker vi byggeforskriftens paragraf 39 femte ledd, som sier det at dersom man ved kranløft bruker motballastering eller kontravekter for å balansere de krengende momentene ifra løftet, så skal konsekvensen dersom tap av vekta i kranen, altså hvis løftet ryker, da skal konsekvensen av det vurderes. Altså, hva skjer hvis det ryker der? Det må vi vite. Og for å kunne vurdere det der på en fornuftig måte, så må man gjennomføre noen temmelig heftige beregninger som vi ikke har mulighet til. Men på en del kraftige servicekatamaraner så er det allerede gjort sånne beregninger, og de finner man typisk som egne kondisjoner i stabilitetsmanualen. Og vi skal se på et eksempel på en sånn kondisjon. Og den båten vi skal se på da, den heter Aquafighter. Den er designet av Tomra Engineering med typebetegnelse Coastcat 15W. Det er en ordentlig kraftig rugg på 15 ganger 12 meter som ble bygd av Salthamar båtbyggeri for Nærøysund Aquaservice i 2021. Den har to kraner, hovedkran på 90 og hjelpekran på 40 tonnmeter, og så har den beregnet kondisjoner hvor babord ballasttanker er i bruk, og begge kranene har maks belastning ut til styrbord. Og så har man gjort beregning på hva skjer dersom man mister lasta i hovedkran, og det skal vi se på. Først, oversikt over tilstand. Dette er lastekondisjon nummer 16, som heter kraner, maks, arm, tverrskips, avgang. Og vi ser det at der har vi inne waterballast, altså vannballast, på i underkant av 25 tonn. Og vi ser også det at i denne kondisjonen med begge kranene pekende ut med full belastning, så ligger vi med knappe 2 grader krenging. Vi ser nærmere på hvordan vekten er plassert, og her ser vi det for det første, så ser vi at akterpigg babord og forpigg babord, de er 100% full, med henholdsvis 16-17 og 7-8 tonn vann, og vi ser det også på tegningen her at det er skravert fylling i babord ballasttanker. Videre så ser vi det at hovedkranen er svinget ut, full bom. Selve krana veier i underkant av 10 tonn, og tyngdepunktet til krana er altså 8 meter ut på siden, mens kroklasta 1680 kilo har jo da et tyngdepunkt 25 meter ut på siden, så det her er full utskytt. Tilsvarende har vi også for hjelpekrana som peker rett ut til siden. Neste bilde så ser vi hva som skjer dersom vi mister kranlasta. Og det som fremgår her er at hvis du får det kalles for drop load, da ryker stroppa og du mister kranlasta, så vil da båten krenge 5 grader over mot babord. Rimelig udramatisk. Beregningen er gjort, og man ser da at stabilitetskonklusjonen er OK. Det går bra. Hva betyr det? Jo, det betyr det at hvis du tar inn kontravekter på babordside, og så gjennomfører tungt løft med hovedkran, full utskytt, og så ryker den, så vil båten krenge over 5 grader motsatt vei. Altså vesentlig mindre enn det vi så på illustrasjonen her. Og det er OK med tanke på stabiliteten. Praktisk betydning av det her. Vi må være bevisst på de forbeholdene som er gjort. Og i dette tilfellet så er de her beregningene gjort uten nevneverdig dekkslast. Det vil si at du kan ikke ha dekkslast av betydning hvis du bruker motballastering. I hvert fall ikke hvis du skal følge stabilitetsmanualen. Beregningen i manualen det er gjort både med full utskytt og i tillegg med kort bom. Hvis du er på full utskytt så var det 1,7 tonn, mens med kort bom så er kranlasta på 5,55 tonn. Dersom du jobber på en båt som har sånne her beregninger for motballastering og tap av kranlast, så må du sette deg inn i de forbeholdene som gjelder for din båt og hvordan du skal bruke det her. Og som regel så må du inn i stabilitetsmanualen for å finne ut av det.